Jeg studerer pedagogikk fordi jeg vil vite mer om hvordan vi utvikler og deler kunnskap. Hvordan vi lærer best, enten det på skolen, hjemme eller i arbeidslivet. Pedagoger jobber med å finne ut hva du god til, og hvordan du kan bli enda bedre. Hvordan teknologi kan brukes til å skape spennende læringsopplevelser, og hva som motiverer og gir deg lyst til å lære enda mer. Vår kunnskap avgjørende når vi skal møte de utfordringene verden står overfor. Som pedagog kan du være med og forme fremtiden.